Hei, det er hans lysglimt i alliansen. Så denne videoen den retter jeg til pressen i Norge. Og det handler om å kjenne sin besøkelsestid. Altså Siv Jensen har gått imot sitt eget landsmøte og sitt eget partis medlemmers vedtak om å gå for forbud mot omskjæring av guttebarn i Norge. Hun har altså gått imot sine egne medlemmer. Dette er så ekstraordinært. Det er denne valgkampens absolutte skandale. Det er ikke bare det, altså det har ramifikasjoner som går langt utover det, for det gjør faktisk at ledelsen i FRP og Siv Jensen er illegitime. Altså de er ikke legitime ledere for sine respektive partier, og da er de heller ikke legitime i regjering sammen med Høyre. Det er, jeg kan ikke få sagt hvor alvorlig dette her er, og dette må bare granskes i sin fulle bredde. Hva er det som skjer her? Og det må også bakes inn der og se på hva som skjedde når SV og Lysbakken der feiget ut og trakk denne omskjæringssaken fra SVs landsmøte, og hva som skjedde med denne saken på MDGs landsmøte. Det må dere som presse grave i. Det må snus hver stein i dette her. For det betyr at det er prosesser her som ikke vi kjenner til. Det betyr at det er doble agendaer. Det betyr at Siv Jensen snakker med to tunger. Og hvem vet hva mer som foregår av tilsvarende ting. Altså dette må vi komme til bunns i. Og det er dere i pressen bare så nødt til å ta tak i, men ingen gjør. Jeg har ikke sett noen enda som har tatt tak i ordentlig dette. Det har vært noen enkle artikler som har omhandlet det, men ingen har gransket det. Ingen har sett på det ordentlig, og det må dere gjøre. Og her er det en hund begravet, og her er det veldig mye å ta tak i. Så det er et krav. Altså hvis for eksempel NRK ikke tar tak i dette her ordentlig, så svikter også dere deres mandat. På samme måte som Siv svikter sine medlemmer. Så dette må dere presse hverandre til å ta alvorlig også. Det er selvfølgelig det er veldig kontroversielt og veldig følsomme ting. Men desto viktigere er at det blir tatt skikkelig tak i.